Her står jeg da med ordfører Ramot, Ole Gustav Narud. Og Ole Gustav, har du noe du har lyst til å si til virkebeinerne? Ja, jeg vil gjerne ønske alle hjertelig velkommen til Rena og til Åmot. Birkebeinerarrangementet er høydepunkt gjennom året for Åmot-samfunnet, og vi blir virkelig satt på kartet. Her kommer det 20-30 000 mennesker inn i kommunen vår i løpet av en veldig kort periode, og da vil jeg ønske alle lykke til med rittet da.